Hvordan var turen din over fjellet? Jo, det var ganske bra. Jeg har døtt i tre ganger da. Var forholdene bra, eller? Ja, det var ikke så aller verst. Jeg har hatt litt glatte skir, altså, så jeg smørte jo min en gang. Så det var bakglatt. Har du gått noen gang tidligere? Nå har jeg 28 merker. Ja, det er 28 merker, ja. Ja, hva er egentlig motivasjonen din til å gå hvert år da? Nei, jeg trener for å klare merke. Det er det jeg gjør. Så merket står høyt for deg? Ja. Har du noe spesielt forhold til Birkebeineren? Ja, jeg bor jo like ned fra starten da. Jeg bor 500 meter fra starten, så jeg må jo nesten gå da. Hvordan var turen din over fjellet? Nei, det har vært en fin tur, men jeg blir sliten i bena. Hvordan synes du forholdene var da? Ja, fine forhold. Fine løyper og blir litt glatt og litt vanskelig. Varier litt, men det er helt greit. Hvordan hadde du lagt opp løpet? Nei, det er å gå for fullt med en gang, det er så lenge det holder. Har du gått noen gang tidligere? Ja, dette blir sjette turen. Ble det merke, eller? Nei, jeg vet ikke, jeg har ikke peiling. 38-39, tror jeg kanskje. Det aner jeg ikke merker av vår. Ja, har du noe spesielt forhold til Birkebeineren? Nei, det er noe litt ordentlig med Birkebeineren. De årene jeg ikke går, så sitter jeg og ser på heier, så det Birkebeineren er bra stemning. Tusen takk. Ja, fortell om løpet ditt da. Ja, jo da, det var jo veldig greit. Det gikk veldig tungt opp til Sætre da. Det pleier det bestandig å gjøre. Det gikk så tungt, så jeg nesten hadde ikke litt tenkerom å bryte. Men så løsnet det. Så gikk det egentlig ganske bra. Så jeg synes jeg hadde mye futt og krafter da. Ja, så jeg er egentlig fornøyd med løpet. Hadde du bra ski? Ja, det var litt dårlig gli egentlig. I hvert fall altså, Kara kjørte veldig fra meg utover. Men det var vel ikke så aller verst. Ja. Hvilke mål hadde du før start? Det var jo pallen. Og så hørte jeg nå at det ble noen fire. Da, så det er veldig typisk. Da jeg føler at det går veldig lett. Liksom. Så blir det dårlig plassering. Det tar aldri feil. Og de ganger jeg føler det går så dårlig, så blir det bra. Da. Så, men nei, da, jeg er fornøyd. Altså. Ny pass ble det. Solveig, dette er jo 30. gang du går Birkebeineren. Hvordan var turen din over? I dag synes jeg den var virkelig slitsom, altså. Ja. Jeg har ikke hatt perfekte ski. Jeg har smurt om 3-4 ganger. Fått på mer smurning, og så har du lugg, og det er is, og jeg har ikke treffet smurningen i dag. Hvordan synes du forholdene var? Jo, da de var, løypen var jo fin åt oss, ja. Så forholdet var vel bra. Det var litt vekslende, synes jeg. Det iser litt og oppe i fjellet og lugger litt. Ja da. Var stemningen bra? Ja, det var den. Ja, absolutt. Ja, det er ikke noe å si på den. Hva er egentlig motivasjonen din til å gå hvert år? Nei, jeg trener jo hele året, og da er det jo greit å være med på noe. Ja, litt. Ja, ellers er det sikkert jeg kom til å trene, tror jeg. Hvis jeg ikke hadde noe mål og noe. Tusen takk. Hva heter hun? Sissel Bolstad. Hilde Bolstad. Hvordan var turen din? Ja, greit nok. Ja, ja turen... Ja, jeg er egentlig ganske fornøyd med turen. Var litt spent med litt sånn spett grunnlag, så jeg er egentlig veldig fornøyd. Men slitsomt er det. Hvordan var skia? Ganske bra ski. Litt for mye klister, men ja, dårlig gli, men greit nok. Forholdene? Veldig varierende egentlig. Fulle sugende, og så var det dårlig spor, og så var det bra, og så var det is. Det var, ja. Men været får du ikke gjort så mye med, så helt greit. Er du fornøyd? Jeg er veldig fornøyd. Jeg tror kanskje du kom så vidt under 4 timer, og da er jeg superfornøyd. Ja, jeg er fornøyd, ja. Så, jeg vet ikke, sånn cirka 4 timer, ja. Tusen takk! Hvordan var turen din? Nei, ja, veldig bra. Jeg slet litt oppover. Jeg brukte ganske lang tid opp på Skramstadsetra, men når jeg først kom opp og fikk begynne å stake litt, så har jeg hatt veldig gode ski og gått fort. Hvordan var føret? Nei, det var knallføret når du kom opp. Da. Jeg hadde litt bakglatte ski nede i bakka. Var du godt forberedt? Hadde du trent mye i år? Ja, trent ganske bra. Ja, det har jeg gjort. Er du fornøyd? Ja, jeg er jo det. Ja.
Hadde du noen spesielle mål, eller? Under årets trend? Nei, vi har to sønner som kommer bak her. Jeg håper å slå dem. Det er vel kanskje hovedmålet. Hvordan gikk turen din? Det gikk bra. Gikk fortere enn jeg hadde regnet med, da var jeg fornøyd. Det var tungt. Hva var målet ditt? 4 timer. Jeg tror jeg kom på ca. 3.50. Hvordan var løypene? Litt begge deler. Noen plasser så var det veldig bra, andre plasser så var det elendig. Hadde du gode ski, eller? Ja, sånn jevnt over greit. Og smørt dem selv, så kan vi ikke klage. Ok, tusen takk. Hvordan var turen din over fjellet? Ja, jeg synes det gikk kjempebra. Det har vært mye dårligere før og mye dårligere vær tidligere, så jeg synes det var bra, ja. Hvordan er det du har trent til å gå Birkebeineren? Ja, jeg trener cirka 3 ganger i uken, regelmessig. Så det går litt på gammel erfaring og gammel vilje. Hadde du en spesiell motivasjon over fjellet? Ja, jeg prøver jo å holde på de tidene som jeg har gått før da. Jeg har aldri fått merke, så det er ikke motivasjonen. Men det blir dette her også gå litt bedre enn det man har gjort før. Tusen takk!